undervannsmiljøet. I denne modulen vil du lære om noen viktige karakteristikker av forskjellige undervannsmiljø. Undersøke bølger, tidevann og strømmer. Begynne å lære om forskjellige typer undervannsfauna og måtene du kan beskytte den på. Se på prosedyrene du bør følge når du dykker fra en båt. Og begynne å lære de grunnleggende stegene for å navigere under vann. Undervannsverdenen. På dette kurset lærer du tingene du trenger å vite, så du kan utforske den fantastiske verdenen gjemt rett under vannoverflaten. Dykking kan finne sted i mange forskjellige forhold og steder. Hver eneste forskjellig fra en annen. Hvert dykk du gjør vil være annerledes fra de forrige, fordi stedet, det marine livet du ser, eller forholdene på tidspunktet. Disse variasjonene i miljøet har visse fellesnevnere som dykkere må undersøke før de går ut i vannet. En av disse faktorene, som du allerede kjenner til, er vanntemperaturen. Dette kan variere fra over 30 grader Celsius i tropiske farvann til minus 2 grader Celsius i de kalde polarhavene. Temperaturen endres ikke bare med høydegrad, men også med dybde. I havet, jo dypere du dykker, jo kaldere blir vannet generelt. Endringen i temperaturen kan skje gradvis, eller kan endres brått. Denne plutselige endringen i temperatur er kjent som termoklin. Dette oppstår fordi laget med varmt vann ikke blandes med det kalde, og et veldig tynt overgangslag skapes som avskiller de to. Ikke bare kan du kjenne denne plutselige endringen i temperatur, men du kan også se en skimrende optisk effekt. Under termoklinet kan temperaturen fortsette å endres gradvis. I slike tilfeller er det viktig å vite vanntemperaturen og dybden til termoklinet, slik at du kan velge den mest passende drakten for dykket. En annen viktig faktor er at dykkere må ta med i vurderingen synslengden. Dette kan variere fra over 50 meter til bare noen få centimeter. Hvis du vil dykke i forhold hvor den horisontale synslengden er veldig lav, er det anbefalt å delta på et PSS begrenset synslengde dykking spesialitetskurs. Bølgebevegelse. Bølger i havet som bryter langs kysten er kjente syn for oss alle. Men hva er bølger? Hvordan oppstår de? Og hvordan påvirker de dykkene våre? I motsetning til hva det ser ut som, er en bølge ikke en vannmasse som beveger seg i overflaten. I virkeligheten er en bølge bare en overføring av energi. Du kan se et praktisk eksempel på dette ved å riste en lengde tau og observere det mens det stiger og faller. Du får inntrykket av at tauet beveger seg, men i virkeligheten gjør bare hver del en liten vertikal oscillering og beveger seg ikke horisontalt. En lignende situasjon skjer i bølgene på havet. Men hvordan oppstår bølger? Det er vinden som blåser på overflaten som får bølger til å oppstå. Vinden påvirker vannpartiklene i overflaten til å lage en sirkulær bevegelse. Hvis vinden fortsetter å blåse, blir sirkulærbevegelsen gradvis større, med overføring av energien til partiklene i nærheten og de under. Jo lengre havoverflate vinden blåser over, kjent som strøklengde, jo høyere blir bølgene. Som betyr at det er en større avstand mellom bølgetoppen, det høyeste på bølgen, og bølgedalen, den laveste delen av bølgen. I tillegg til høyden av bølgen, brukes også et annet parameter for å beskrive bølger, bølgelengden, som betyr avstanden fra en bølgetopp til den neste. En viktig faktor for dykkere er at påvirkningen av bølger reduseres med dybden, inntil den fullstendig forsvinner på en dybde tilsvarende halvparten av bølgelengden. Under denne påvirkningsgrensen er havet rolig. Faktaene som vi har utforsket gjelder for bølger i havet, men hva skjer nær kysten? Partiklene nær havbunnen kan ikke gjøre deres sirkulærbevegelse, og banen blir flatere inntil oscilleringen er parallell til havbunnen. Denne bevegelsen er kjent som svell. Denne hendelsen sakker ned bunnen av bølgen, og bølgetoppene blir tettere og høyere inntil de blir ustabile og bryter.
Dette skaper et brenningsområde, hvor vannmassene beveges, noen ganger voldelig, mot kysten, før dragsuget tar det ut til havet igjen. Denne brenningssonen er farlig for dykkere og bør unngås. Strømmer. Andre fysiske fenomener viktige for dykkere er havstrømmer. Å dykke i strøm kan være veldig slitsomt, som forårsaker at dykkeren bruker mye mer luft og gjør dykket mindre behagelig. La oss nå se på forskjellige typer strømmer. Praktisk er en strøm en elv som strømmer i vannet. Mange strømmer kan forutses, så dykking kan unngås i dem, eller dykking kan planlegges følgende. En type strøm som er enkel å forutse, er når bølger bryter parallelt med kysten. Deler av vannet flyttet av brenningen skyves langs med kysten, som skaper en langsgående strøm. Dette betyr at hvis vi planlegger å gå opp og ned fra stranden, vil disse strømmene transportere oss langs kysten, så vi bør ta med i planleggingen at hvis vi ønsker å gå opp og ned fra samme punkt, må vi svømme veldig hardt. Alternativt kan vi velge et inngangspunkt som er oppstrøms fra utgangspunktet. I dette tilfellet, husk at det letteste punktet å nå bør velges som utgangspunkt. Så, når du har planlagt dykkeruten med strømmen, kan du da velge et inngangspunkt oppstrøms. Det er en annen type strøm som ofte finnes i brenningen. Vannet skyves mot kysten, og så, for å lage en enkel fluktrute for å komme tilbake til havet, graver den usynlige kanaler for vannflyten. Dette skaper det som er kjent som en strømrevne. Ikke prøv å svømme mot strømmen i kanalen for å nå kysten. Ved å bevege deg vinkelrett til strømmen kan du komme deg ut av kanalen hvor vannet er roligere. Heldigvis, de mest overraskende og farlige strømmene for dykkere er også de minst vanlige. Disse er vertikale strømmer som kan dra dykkeren mot overflaten, oppgående strømmer, og mot havbunnen, nedgående strømmer. Generelt oppstår vertikale strømmer når en strøm som er parallell til overflaten treffer en bratt vegg som avviker flyten oppover eller nedover. Også i dette tilfellet er den beste måten å komme seg ut av en slik strøm å svømme vinkelrett på strømmen og vekk fra veggen. Derimot, de sterkeste strømmene som dykkere sannsynligvis møter er de skapt av tidevannet. Tidevann. Tidevannet er økning og redusering av havnivået forårsaket av rotering i gravitasjonssystemet, jorden, månen og solen. Variasjonen i nivået er mye større når jorden, månen og solen er i linje, eller nesten i linje. Derfor er det høyeste og laveste tidevannet på dager med ny- og fullmåner. Disse variasjonene i havnivå har forutsigbare sykluser, men blir også påvirket av formen av landmasser. Dette er hvorfor du alltid bør referere til lokale tidevannstabeller for å finne tidevannstidene og nivåene. Det er den enorme bevegelsen av vann som skaper sterke tidevannstrømmer og varierer vannivået. Derfor er den beste tiden å dykke på ved flo eller fjære, som er øyeblikket når høy- eller lavvannet har nådd sitt maksimumnivå, og vannbevegelsen er på vei til å endre retning. På disse tidene er det lite eller ingen strøm. Marin fauna. Når du dykker, vil du møte tusenvis av fantastiske skapninger, hver eneste vakrere eller mer interessant enn den forrige. Hvert dykk du gjør, gir deg minner som du aldri vil glemme. Dere er gjester i et miljø som er gjemt i kjemper, slik som hvaler, og mikroskopiske organismer, slik som korallpolypper. Du vil selv oppdage at skapningene som ofte avbildes, som fryktelige eller aggressive, ikke virkelig er det.
Den hvilende og kortsynte muréneålen beveger munnen ikke som en trussel eller for å bite deg, men bare fordi dette er hvordan den puster. Barracudaer er ekte rovdyr, men de er rovdyr for sardiner eller annen liten fisk. Du kan til og med beundre og observere hai i sitt eget miljø, uten for stor risiko. Åpenbart er det en risiko for at du kan bli angrepet, men dette er mye mer sannsynlig at skjer når du møter små sjødyr, slik som klovnefisk. For å beskytte hjemmet og yngle, våger disse modige fiskene å utfordre giganter som mennesker. De fleste farer forårsakes av feil oppførsel fra dykkere. For eksempel, hvis du tenker at å henge på halen til en piggvar kan være gøy, bør du også vurdere at den har en veldig skarp spiss på tuppen av halen. Hvis du stryker borti eller tar på brannkorall, vil du umiddelbart forstå hvorfor den har navnet sitt. For å kunne lamme byttet sitt, kan en elektrisk rokke slippe løs et elektrisk sjokk med høy volt, som den også bruker til å beskytte seg selv. Ikke prøv å plukke den opp. Noen fisk har giftige pigger for å hindre at rovdyr svelger dem. For å unngå skade må du alltid passe på hvor du plasserer hender og føtter, og motstå fristelsen fra å ta på alt du ser under vann. I tillegg, ved å ta på dyr, kan du ødelegge den delikate filmen de har for å beskytte seg selv mot infeksjoner og parasitter. For å forebygge kontakt som kan være skadelig for deg eller undervannslivet, bør du alltid bruke en fullkroppsdrakt, unngå å ta på havdyr og lese gode lokale naturalistguider for å finne ut mer om det marine livet i området der du dykker. Som direkte velgjørere av skjønnheten i undervannsverdenen, er det oppgaven for oss dykkere å sikre at dette fantastiske miljøet gis videre til neste generasjon i samme eller bedre forfatning. Båtdykking. Noen av de beste dykkene du vil gjøre er sannsynligvis fra en båt. Disse dykkene vil nok også være de mest behagelige. Små gummibåter eller stive oppblåsbare båter, ribber, større båter med styrhus eller store cabincruisere som du kan være på i mange dager, brukes alle som dykkebåter. Uansett hvilken type båt du dykker fra, må du alltid følge instruktørens eller skipperens instruksjoner. Hvis du dykker fra en privat båt, bør du etterlate et detaljert program av planene dine med noen på land eller hjemme. Denne bør inneholde ikke bare dykkeplanen, men også din antatte ankomsttid og detaljer om båten du bruker. Hvis du ikke kommer tilbake til forventet tid, bør denne personen på land kontakte nødtjenestene. Derfor, hvis du er forsinket, ikke glem å gi denne personen beskjed. En viktig ting å huske er at det i mange land er obligatorisk å la noen være igjen ombord som kan operere båten. Denne personen bør også sjekke at ankringen er sikker og kunne heve anker kjapt for å plukke opp dykkere som har drevet bort med strømmen. Undervannsnavigering. Akkurat som båter seiler bort og så kommer tilbake der de kom fra, må dykkere også kunne følge en rute under vann som vil ta dem til og fra hvor de ønsker å dra. Ofte vil en guide lede en gruppe dykkere, men hver enkel dykker bør kunne navigere en enkel gjensidig rute. Det grunnleggende instrumentet brukt for å navigere med en viss mengde presisjon er undervannskompasset. Lik typen brukt i båter, men fylt med væske for å motstå økningen i trykk. Det finnes kompasser med direkte og indirekte avlesning. Av tidsgrunner vil vi bare se på de med direkte avlesning, som er mest vanlig. Dette er en magnetisert roterende kompassrose inni en gjennomsiktig beholder. På utsiden er det et roterende beslag med to markørpunkter. En rød linje, kalt kurslinjen, viser retningen du ønsker å dra. Kompasset bør bæres på håndleddet. Ved å lage en rett vinkel med armen du har kompasset på, bør kurslinjen være i linje med midten av kroppen din, og dermed i retningen du ønsker å dra. Nå kan du navigere.
Nordpunktet, markert på kompassrosen, vil alltid vise jordens magnetiske nord. Du kan nå rotere beslaget inntil markørpunktet for nord sammenfaller med kompassrosen. Begynn nå å svømme. Hvis du ser at nord i kompassrosen ikke lenger er i linje med beslaget, må du snu deg rundt til det er i linje igjen. På denne måten vil du dra i en rett linje. For å komme tilbake dit du kom fra, trenger du ikke å justere noe. Bare snu rundt til nordpunktet på kompassrosen er i linje med sør på beslaget. Når du har funnet denne posisjonen, kan du navigere returreisen. Det er enkelt, ikke sant? Det finnes også andre måter et kompass kan brukes på. Ved å sette kompasset til retningen av et objekt utenfor vannet, kan du da nå objektet ved å svømme under vann. Du vil øve på å gjøre dette på kurset, men mer komplekse ruter er tema på et spesifikt dykk som er en del av PSS Advanced Open Water dykkerkurset. I den neste modulen vil du oppdage viktigheten av å organisere et dykk, utforske den beste måten å planlegge et dykk, og lære hvordan du løser noen problemer som kan oppstå under vann. Utforske den beste måten å planlegge et dykk.